Hei folkens, gjett hvem som har forsovet seg i dag. Hun her. Jeg skulle egentlig ta trikken 0640, våkna 0715. Flaks, jeg bare ringte med en gang jeg fikk opp øynene og sa at jeg kom til å bli en halvtime forsinka. Men yeah, det gikk fint da, sa dem. Men nå skal jeg på bussen. Det som er så rart, dere, jeg vet ikke om dere har merket det, men dere som har liksom kommet for sent og sånn før, så er det så rart, for når man har forsovet seg, og ser at man har forsovet seg, så reiser man seg sånn her opp på senga. Så det er ikke noe sånn du ellers gjør når du liksom står opp til vanlig tid. Når du har forsovet deg, da bare, jeg ble ferdig på 10 minutter, liksom. Jeg våkna 07:15, satt på trikken 07:23, ish. Jeg bare, what the fuck? I dag er det fredag for meg. Helg i morgen. Å, det blir så sykt godt. Så må jeg til, etter jobb så må jeg til Nydalen. For det er der jobbsonkontoret ligger, og så må jeg levere fra meg de her arka. Som jeg har skrevet opp, hva slags timer jeg jobber og sånn. Hopper alle for en fin dag. Da var jeg ferdig for dagen, og jeg klarte å surre litt, så jeg tror ikke jeg rekker bussen. Så da tar det liksom 100 år før den kommer igjen, og yeah! Skal vi se. Klokka er 15. Kommer den 15:51? Yes! Da rekker jeg det, ass, for den er 49. Åh, jeg er så sliten. Nå er det helg. Det blir så godt med helg. Jeg skal jobbe mandag, onsdag og fredag. Neste uke, så har jeg for den ene dagen tirsdag, så skal jeg til legen. Så da kan jeg ikke jobbe, og torsdag skal jeg sette av til dere. Og redigering og filming og ja, det. Og på fredag så drar jeg til Gol. Det gleder jeg meg til. Det blir veldig koselig. En ting som er skikkelig dritt, det er pengene mine har ikke kommet inn, så jeg vet ikke helt. Jeg er litt sånn stresset nå, så jeg har ringt litt hit og litt dit. Fordi jeg skal betale husleia mi i dag. Ja, så da kommer den noen dager for sent. Yeah! Nå er jeg så trøtt, og det blir så godt å kunne sove lenge i morgen! Åh, det blir så godt, det blir så sykt digg, ja, ja, ja. Ok, der kommer bussen, ui! Nei, gjør den ikke, jeg var kødda. Prøvde bare å ha en unnskyldning til å kunne skru av kamera. Fy faen, dere er så jævla dum, fordi jeg skulle, eller jeg tok på Ruter-appen. På Ruter-appen så tok jeg at jeg skulle hjem, ikke sant? Men jeg skal jo faen meg til Nydalen. Så når jeg nesten er hjemme, så oppdager jeg jo det, at jeg er jo på faen jeg skal til Nydalen. Jeg skal levere frem meg den greia fra jobb sånn, siden jeg har jobbet i barnehage og sånn. Så hadde jeg jo helt glemt bort det, og jeg er så, åh, for faen, jeg orker ikke det, jeg er trøtt. Jeg vil bare hjem sove. Så nå er jeg plutselig på Carl Berners plass, liksom, og skal ta trikken herfra og hjem. Nei, T-banen herfra og til Nydalen. Så det ble litt av en omvei da. Faen. Og akkurat på det stoppet jeg gikk av på, så var det ikke noe T-banen heller. Så jeg var nødt til å, nå har jeg gått i 15 minutter for å komme meg til Carl Berner. For å finne T-banen. Åh, fy faen, så sykt mye frem og tilbake. Men det går bra. Jeg er fri i morgen, kan sove lenge uansett. Jeg er hjemme om cirka en time eller noe. Faen. Når jeg endelig kommer meg til T-banen, ikke sant? Så ser jeg sånn her, åh, fy faen, det er 9 minutter til den jævla T-banen kommer. Ja, ja. Så satt jeg meg ned. Og så jeg liksom sånn 16:50. Da skal T-banen min komme. Og så jeg på mobilen, så bare, men faen, klokka er jo 16:50 nå. Og så har jeg stått på feil side. Så nå er det 9 minutter til T-banen min kommer. Åh, jeg har ikke med meg dagen min i dag, ass. Er det mulig? Først så er jeg en halvtime ekstra på jobb, fordi jeg surrer. Og så kjører jeg feil med trikk og buss. Og så står jeg faen meg på feil side av en fuckings T-bane og venter. Orker ikke. Går det bra med deg i dag? Det går ikke bra med meg. Jeg er så jævlig drittlei i livet akkurat nå. Det går ikke bra med noen i dag. Ingen. Ingen går det bra med.
Jeg får ikke pengene mine før på mandag. Og jeg har så mye greier jeg har lyst til, og jeg må få betalt, men nei. Jeg vil vise dere, jeg vet at det ikke er min kanal, og ingen bryr seg om mitt liv, men... Det viser ikke. Nei, det er dårlig. Kan du forklare det da? Ok, jeg shoppet for 4000 kroner i går, og så sendte jeg det til feil adresse i et annet land, skal jeg si, en annen by. Og, bare for å gjøre det enda bedre, jeg shoppet altså 9-tida, ja, nesten 10. På kvelden. Ja, på kvelden. Og så gikk jeg inn og sjekket skjolene i dag. Tror du ikke det er 50% rabatt på klærne jeg har kjøpt, da? Wow! Det suger. Men du kan jo avbestille, og så kan du bestille på nytt. Pakken er allerede på veien. Jeg begynte å sende ut klokka 2 på natta. Sånn? Det er ekspress. Åh, dere må kjappe dere! Vi må ringe! Det er en ekspress her! Vi må ringe en gang! Dere må opp, stopp! Opp på jobb! Vi har en ekspress! Hei dere, klokka er 19.40, og jeg ligger faktisk på rommet til Camilla nå, fordi Camilla egentlig skulle pakke, fordi hun drar jo til Tokyo, på lørdag, neste lørdag. Så da skulle jeg sitte her inne mens jeg redigerte litt, men hun forsvant, hun kom aldri tilbake igjen. Så nå sitter jeg og redigerer litt vlogger og sånn, og kom på at faen, det er i morgen. Det er jo i morgen vloggmåneden starter, liksom, for det er 30. september i dag. Så det er i morgen den videoen jeg publiserte i går kommer ut, da. Jeg publiserte den ikke. Den onsdagsfylla på The Teeth. Thief. Teeth? Nei, Thief. Og jeg må fikse thumbnailen min nå, ser jeg. Vi snakes, dere. Loppis. Nå har vi bestilt oss sushi, eller kjære Camilla her har bestilt til begge to, siden ikke pengene mine kom ut på mandag. De sa faktisk på telefonen at det var feil en sikkert kvarte. Sånn ser det ut. Nei, det her heter det. Dere må seriøst inn og sjekke det ut. Det er dødskoselig. Ja, gjerne. Tusen takk. Hallo. Men nå var det ikke han søte gutten som jobbet nå. Det var egentlig litt trist. Faen, det er så sykt koselig. Ute her så har jeg kanskje brukt 10 000 kroner, som ikke er mine engang. Den spanske latteren. Det er bare fake. En ler kan du lage. Jeg ler av deg, og du ler av meg. Jeg ler av deg. Jeg ler av meg selv. Men ja, dere må sjekke ut denne sushi-placen. Det er faen meg den diggeste sushien. Pappa er smitt i veien! Det er et tegn fra Gud om at vi må ta den. Åh, nå er jeg sykest på Peppes. Fuck! Åh, det er så jævlig typisk. Vi skulle bare kjapt opp i strøket her for å kjøpe sushi, ikke sant? Så, selvfølgelig, dere var jo akkurat med på turen, men ok. Akkurat da jeg legger ned kameraet, så kommer det den flokken med kjekke gutter forbi. Og jeg går som det her. Se som jeg skal i sumobryting. Den vesten er jævlig nice, og sånn. Men ikke med den jakka her, da. For å si det sånn. Er du klar for sushi? Kanskje, da. Jeg må tenke et sido kvarte. Vi må tre kvarte. I'm gonna regret this later, but I ain't got time to think about tomorrow. I only think about today. Because I am a supermodel. I ain't got time to regret this bullshit. Because it's already done. I'm gonna like one of you. Det var ikke noe skryt her. Det var med salat. Og salaten, det er 4 skiver agurk. Og sånn her. What is this? Grass? Is this grass? Do I look like a cow? Of course I do look like a cow, but don't you need to tell me that when I pay? Så er det over på min måte, altså faktisk er digg. Jeg bestiller det samme hver eneste gang. Se, jeg har tatt 2 tygger av det her. Dette er resten av salaten. Way to go! Og selvfølgelig Coca-Cola. God salat. Hvor gøy hadde det ikke vært med å starte en podcast? Veldig gøy. Tror du det? Vi burde investere i det. Ja.
Vi burde investere i din tanke. Kan jeg få ingefæra di? Hvorfor den sånn her? Den ikke like? Fordi du gjorde feil. Prøv på nytt nå. Kan jeg få ingefæra di? Ja, jeg skal bare prøve en ting først. Og det var hun Therese fra Sverige. Hun spiste først en sushi. Og så tok hun en ingefær rett etterpå. Vet du hvorfor? Nei. Fordi ingefæra for å rense munnen din, sånn at den smaker jeg. Det når du bytter sushi da. Når du spiser det samme hele tiden, så trenger du ikke å rense munnen. For ingefær har gjort at du fjerner smaken. Skjern? Men den fjerner ikke smaken, jeg lover det. Du skal bare tro den gjør det. Åh, for faen, det som er... Æsj, ok, kan jeg få det? Mm. Spiser folk til det? Men den her faen meg god, ass. Avokadosushi. Holy crap! Camilla, skal vi pisse tennene våre sammen? Ja! Ja. La oss spytte i kryss. Jeg tar på båten din brunne sjokolade! Er det ikke jeg som er brun, det er du! Nei, du latin, unnskyld. Put your ass in the air, put your ass up in the air. Come on, talk anymore. Oh, det blir mye stygge klipp i vloggen der også. Jeg må egentlig skikkelig på do. Fjern deg! Fjern deg! Fjern deg! Jeg har sånn her, som jeg har fått av hun Fahima, som jeg viste dere og snakket litt om i vloggen. Har du snakket om Fahima? Ja, den første... Nei, jo. Første landvloggen. Så sa jeg at jeg synes hun var så søt sånn. Hun har hukket meg opp med noen jævlig bra ansiktsgreier. Eller jeg vet ikke om det jævlig bra. Men det det dere tester ut nå. Med sånne ansiktsting som liksom skal få bort arren og sånn da. Eller ikke arren. Nei, men kjære grim eller ikke så du har brukt min tannbørste nå. Nei, det min. Jeg har også tannbørste. Jeg har akkurat samme tannbørste, men jeg finner ikke min. Den ligger alltid der. Ikke skyld på meg! Så skal jeg se om det her virkelig funker på meg liksom. Jeg vet ikke om det gjør det da. Men... Det er liksom det jeg skal... Sjekk ut da. Hvordan kan noen miste... Oi, sorry. Tannbørsten sin. Ikke et spørsmål? I don't know. Faen, det... Ikke skyld på meg, Jore! Det ikke samme tannbørsten. Nesten. Hva er det du ikke skjønner? Du skal puste tennene! Hæ? Hvordan gjør man dette? Puste tennene? Ja. Derfor prater jeg sånn av og til i vloggene, fordi jeg og Camilla vil prate om alt det sånn her! Jeg vet ikke hvorfor det har blitt sånn. Hvorfor har det blitt sånn? Fordi Miranda sings! Ok? Ja, det på grunn av hun. Så det ikke min feil? Hun, hun prater sånn med deg, tenkte man. Ok? Det har faen ikke tenkt på engang. Ok? Det har faen seg ikke tenkt på, men når du sier det, det har faen med Miranda sings. Hvorfor har du ikke sagt noe? FUR! Går jeg litt og prater som hun? Dette er så fin farge på en... Oi. Fin farge på en ansiktsmaske. Hvis dere lurer på hvor Gunvor er, så er hun ute med sine foreldre. Jeg har jobbet mye det siste. Jeg vet at det er noen som har spurt etter henne. Eller det var på Snapchat da, sånn generelt liksom. Men jeg drar alltid opp kamera når jeg er med Camilla, av en eller annen merkelig grunn. Men det er fordi Gunvor er mye og trener og sånn, og Camilla sier og gjør så mye dumt. Derfor så vil jeg filme det. Det er ikke kødd liksom, hun sier jævlig. Nei, jeg sier mye bra som kan være dumt. Ok, ikke ta med det her, bare sånn. God natt, alle barn! Sov godt, alle barn, heter det. Få en klem. Si ifra når du er ferdig her da, for jeg må skikkelig dritte. Ok? Vær så god. Sjalla på veien, smart time. Ok, men da sier jeg natta til dere, og så håper jeg at dere likte dagens vlogg. Beklager for at den ble litt kjedelig. I'm so sorry, men det er ikke hver dag jeg... Har mye å filme og sånn, og at det skjer like mye, men det er liksom sånn dere får henge med på en måte i mine hverdager, og jeg kan liksom, jeg har ikke noe sånn her fornøyd garanti. Jeg håper i hvert fall dere likte vloggen, hvis dere husker gitt en tommel opp, og så snakkes vi igjen i morgen. Hei dere, bare sånn kjapp liten ting før jeg legger meg, og det er at jeg tenkte jeg skulle starte med sånn dagens spørsmål, så jeg vil på en måte at i hver vlogg som jeg har nå hele oktober da, så
kommer jeg til å velge ut et spørsmål fra kommentarfeltet, og så kommer jeg til å svare på den i en video. Så derfor tenkte jeg egentlig bare at jeg kunne stikke inn på YouTube nå og bare finne et spørsmål som dere har stilt. Jeg tenkte at det kunne være litt sånn gøy da. Skal vi se om vi finner noen kommentarer her da. Jeg kan ta et spørsmål som det er veldig mange som har lurt på, og det er hvor jeg har kjøpt den grønne bomberjakka jeg har hatt i en del videoer nå. Når jeg er stolt av et nytt klesplagg, så bruker jeg det hele tiden, ok? Den er kjøpt på Zara. Størrelse small. Kosta 299, tror jeg. Det var salg, da. Så, yeah! Jeg håper i hvert fall det er riktig video. Hvis du tror det, husker jeg legger en dobbel opp, og snakkes vi inn i morgen. Hei da!